Borettslaget, en podcast fra Norske Boligbyggelags Landsforbund. Velkommen til Borettslaget. Det en podcast som produseres av NBBBL. Jeg Bjørn Robert Loftre. Jeg jobber som advokat i NBBBL. Og med meg så har jeg... Line Bjerkek. Jeg jobber også som advokat og faglig leder i NBBL. Og i dag så skal vi snakke om dugnad. Skal vi ikke det? Det stemmer. Vi har tatt for oss noen av de klassiske spørsmålene som vi ofte får fra våre medlemmer, men som jeg også ser at det veldig mange rundt omkring som lurer på. Derfor så kan vi bare kort ta en gjennomgang på, ja, hva din erfaring med dugnad, Line? Altså, jeg har jo litt erfaring med å bo i litt forskjellige boligselskaper. Jeg har bodd både i sameie og i borettslag, og vært med på en del dugnader. Stort sett synes jeg det har vært ganske hyggelig, og enkle greie oppgaver. Og du da? Jeg bor jo enebolig, så min tid som, hva skal man si, dugnadsdeltager i borettslag og eierseksjonssameier, den forbi, men det fortsatt en del dugnad i barnehage og i velforening. Mm. Så jeg prøver å bidra litt da. Altså, dugnadsarbeid jo viktig. Det en måte å få gjort ting på som tilnærmet gratis da. Altså, du kan jo få spart en del kostnader, og det jo en viktig element i dugnaden og dugnadsarbeidet. Og derfor ganske sånn hensiktsmessig, enkle arbeidsoppgaver som kan utføres, man kan spare noen kroner på det. Ganske sånn smart måte å løse det på i boligselskapene. Ja, fordi det som du sier, nå har du følt at du har dratt oss over til et av de første spørsmålene, hva slags arbeid som skal gjøres. Og det jo utgangspunktet at alt som ikke en enkelte andelseier eller seksjonseier ansvar, sånn at vi på en måte beveger oss mer ut i fellesområdene. Ja, det jo ikke dugnad hvis jeg gjør noe hjemme hos meg selv, selv om det kanskje kan føles sånn. Hvis du gjør det hjemme hos noen andre, så kan man jo si det. Men ja, det jo helt riktig. Ja. Da du vel mer over i din egen vedlikeholdsplikt. Det akkurat det. Så vi det fokus på fellesområdene, og som du også har nevnt, så dette en kostnadseffektiv måte på å få ting gjort. Det vi ser jo at dette typiske vår- eller høstarbeid. Ikke sant? Man skal gjøre klar for sesongen og rydde opp fra en annen sesong. Stelle og gjøre det pent til sommersesongen, og rydde bort hagemøbler og sånne ting på høsten. Kanskje gjøre det klart til jul. Ja, det også min erfaring at det den typen oppgaver man gjør i stand og rydder opp for en årstid. En annen viktig del av det med dugnaden jo at når alle med og jo setter fellesområdet i stand, så kan jo det forhåpentligvis gjøre at folk også ser verdien i at man holder ting ryddig over tid. Da. At man ikke slenger søppel og ødelegger det arbeidet som man var med på å gjøre forrige uke. Så det kan jo være en typisk god bieffekt av dugnadsarbeidet. Ja, det samme tenker jeg, og det også min erfaring, at man vekker et engasjement og et eierskap til fellesområdene, og ser med takknemlighet mot at de ser innbydende ut. Ja. Men, dette med dugnad, det sånn at man må delta? Det et spørsmål som ofte går igjen. Ja, i dag så det kanskje, jeg har ikke noe vitenskapelig undersøkelse til grunn for å si det, men det kanskje sånn at den dugnadsånden som har vært ganske sterk i Norge på en litt sånn vikende front. Fellesskapsfølelsen ikke så sterk, og vi ser at det en del som, de ser ikke verdien av å delta på dugnaden. Dette gjelder jo kanskje typisk unge da, eller leietakere eller sånne ting som ikke... Kanskje ikke ser så stort verdi i det. Og det for så vidt riktig. Man har ikke noen plikt til å delta. Det ikke noe mislighold det at du ikke deltar på dugnaden. Selv om du kanskje kan bli litt uglesett av noen av de andre beboerne. Hvis du sniker deg inn mellom alle som driver og jobber ute og ikke kommer ut igjen.
Men folk kan ha gode grunner for ikke å delta. Det kan være sykdom eller andre forpliktelser, så det er lov. Men hva om dette står i for eksempel da, husordensregler, da? At en eier skal da, ifølge husreglene utføre trappevask, snømåking, gressklipping eller lignende. Er det et mislov hvis man ikke forholder seg til det ja. Husordensreglene sier om dette punktet? Dette er jo ikke dugnadsarbeid egentlig. Dette, altså, husordensreglene er jo en litt sånn underlig konstruksjon. Det er plikter som du pålegges, og det er antatt at det er en rettslig forpliktelse, og at det er et mislighold dersom du ikke utfører denne gressklippingen da, eller snømåkingen. Men det er jo et problem med både den og med dugnaden, at du kan på en måte ikke pålegge andelseieren eller seksjonseieren en arbeidsplikt, da. Så disse her reglene om trappevask og gressklipping, hvis det ikke funker, så er vel resultatet at man må sette det ut på anbud, ikke sant? Altså at du må få andre eksterne til å komme og gjøre jobben. Koster det litt grann mer, men du slipper å ha den diskusjonen da, om hvem som skal ta trappevasken denne uka. Ja, det gir jo en god mening akkurat den biten der, fordi at dette vil jo være da mer da borettslaget eller eierseksjonssameie, ja. En del av den vedlikeholdsplikten som man allerede har adskilt. Men det er jo noen grenser for hva som kan stå i husordensreglene også. Hva tenker du om det, Bjørn? Det tenker jeg krever i hvert fall at man... Det kan ikke være hva som helst, og det bør vel være min første tanke at dette bør være egnet som en oppgave for en enkelt andelseier eller seksjonseier. Ja, men hvis det står at alle skal beise sine egne garasjedører, eller garasjer, så man har sånne frittstående garasjer, hvis det står som i husordensreglene, tenker du at det er innenfor å ha det i reglene? Det tenker jeg kanskje begynner å bevege seg litt langt unna det som er lovens rammer og vanlig ansvarsfordeling, og at man kanskje trekker det litt langt, og at man også må skille mellom det som er, altså en husordensregel er gjerne litt mer i mangel av bedre uttrykk, softlaw, altså at det er en litt mildere forpliktelse enn det som for eksempel er Det står jo i både borettslagsloven og eierseksjonsloven at man kan sette vanlige eller alminnelige husordensregler, og det er jo på en måte grensen, altså hva som regnes som vanlig i tiden og tilhøva, for å si det litt sånn nynorsk, er jo det du kan regulere i husordensreglene, og det betyr at du kan ikke regulere det som anses som litt uvanlig. Og det vanlige er jo typisk trappevask og litt plenklipping. Ja, altså, beiser jo ikke det. Nei, jeg tror man i hvert fall de fleste tilfeller hvor du kan kvalifisere til å ha et fagbrev for å utføre oppgaven, så tenker jeg at da er det litt voldsomt å lage regler, eller gi dette som en oppgave til noen andre enn alminnelig person innenfor dette boligselskapet da. Da skal vi fortsette her, Line, med hvorvidt det er mulig å bøtelegge den som ikke deltar på dugnad. Og det er det jo, det er noen som driver med det, og det er ganske mange som spør oss om de kan gjøre det. Hvem er det? Dem og de. Er det naboen, eller er det, hvem er det som ønsker å bøtelegge? Ja, altså, og her er det jo snakk om at da styret i boligselskapet setter bøter for de som ikke deltar. Altså at det er en eller annen form for straff for de som ikke deltar. Og argumentasjonen er vel at her gjør alle vi andre en innsats på fellesskapet som har en økonomisk verdi, og det gjør ikke du. Og det skal du straffes for. Det er vel tankegangen. Men svaret er at det er faktisk ikke lov. Hvis man skal bøtelegge, så er jo det inngrep overfor den enkelte som etter norsk lov, det er hvis du får gitt
i en bot, så er det noe som krever et rettslig grunnlag. Og det, det har man ikke. Så bort med det. Rett og slett. Det er nok noen som har det, og som lever greit med det. Ingen som protesterer på det, men det er utgangspunktet ikke tillatt. Ja, jeg ser at dette er en vanlig problemstilling som dukker opp hver vår, når det skal skrives litt om dugnader i de ulike avisene, ja, ja. De magasinene. Men hva tenker du om, ikke sant, du, samme argumentasjon da, at man gjør en jobb som har en økonomisk verdi, kan man da få en godtgjørelse? Ja, si det. Jeg tenker jo at man yter jo noe, men hvordan, hvilken verdi dette har, det blir jo et annet spørsmål. Mm. Men man kan jo se på at hvis man, et styre som for eksempel da sitter på våren der, og så har de rett og slett så dårlig oppmøte at de ikke får utført de oppgavene de skal, da vil man jo si at her er det naturlig at man setter dette bort, at man kanskje har en gartner som tar seg av hagearbeidet, eller Det er jo alternativet til alt dugnadsarbeid, ikke sant? Å få profesjonelle til å utføre det. Da kan man jo egentlig stille seg spørsmål om det kanskje ikke er urimelig å yte en godtgjørelse til de som faktisk da stiller, fordi man på den måten også sparer en del penger. Da. Ja, og her finnes det jo faktisk også noe rettspraksis. Og hvor domstolen da var opptatt av at dugnadsarbeid, det er noe som vi ønsker velkommen, som vi ser på som en fordel, og som boligselskapene bør ha anledning til å benytte seg av. Fordi det er til fordel for alle parter. Men det man sa der var at det var ikke lov til å ta et gebyr, men man kunne lønne de som gjorde en innsats, og da skal det, den lønnen skal settes til på en måte en vanlig lønn. Det skal ikke være noe sånn enten for mye eller for lite. Det skal være en vanlig lønn for den typen arbeid. Og da kan man faktisk i praksis, så kan man jo få det, det resultatet da, at boligselskapet har jo en kostnad til lønn for disse arbeidsoppgavene, som da fordeles ut på felleskostnadene på alle, men fordi disse som har gjort jobben, de har et krav på lønn, så får du en motregning da, mot felleskostnadskravet. Så at i realiteten så blir det de som sitter igjen med kostnaden, blir de som ikke har deltatt på dugnaden. Hvis du følger resonemanget. Tankeresonemanget. Mm. Ja, og, da er det, og dette kan styret fritt avgjøre. Hvordan de ønsker å gjøre, eller løse. Ja. Mm. Det kan de gjøre. Man kan ikke uten å heve den, altså uten å ha kostnaden, så kan du ikke bruke en reduksjon i felleskostnadene altså som en fordel. Altså du må ha noen tanker om hvorfor du gjør dette. Du kan ikke kamuflere det som et gebyr, eller kamuflere et gebyr på den måten. Det skal være en reell godtgjørelse. Du skal ha en argumentasjon for de disposisjonene som gjøres, da, sånn jeg forstår det. Men hvis vi bare tar det her på siden, da, kan for eksempel styret oppleve at det er ingen som møter opp. Sånn at de blir tvunget til å engasjere da profesjonelle til å utføre egentlig alle dugnadsoppgavene som har dukket opp. Hvordan kan de praktisk løse betalingen av den regningen der? Kan de for eksempel legge til en ekstra avgift på neste måneds felleskostnader, fordelt etter da? Ja, hva tenker du? Altså, hvis man reelt sett betaler folk for å gjøre jobben, så er det jo ordinære driftskostnader som går inn i regnskapet. Ja. Så det kommer jo bare inn. Det betyr å ikke delta på dugnaden, det er jo at du bidrar på den måten til at driftskostnadene går opp. Da. Ja. Det var et veldig godt poeng på slutten her. Nå har vi liksom snakket litt om sviktende deltakelse og få som dukker opp. Har vi noen tanker om praktisk gjennomføring? Det er mange som gjør det til en litt mer sånn sosial happening da, med dugnaden. Og det tror jeg er veldig fornuftig.
det er, da blir det opplevd som noe positivt. Kanskje har man litt pølser og is, litt kaffe, kanskje kommer noen med en kake. Ikke sant? Gjør jobben først og sitter og hygger seg litt og blir kjent etterpå. Inntrykk av at det fungerer bra. Jeg har ikke vært med på så mye sånn matspising på dugnaden. Da var det mer sånn hardcore arbeid på det jeg har vært på. Men jeg tror jeg hadde opplevd det som positivt. At det var litt mer kos. Ja. En annen måte er jo at man har litt mer konkrete arbeidsoppgaver. Gjør det litt lett for de som skal utføre arbeidsoppgavene. Ikke sant? Her er det en liste over ting man kan gjøre. Enten på dagen for dugnaden, men det er også mulig å gjøre dette en dag eller to i forveien eller i etterkant. Så kan du gjøre det litt mer fleksibelt. Ja, den varianten er altså borte en del ganger nå. Jeg synes det er egentlig veldig fint. For eksempel, og spesielt om du ikke har mulighet til å delta på dugnaden på selve dagen, ja. Så kan man da gå inn og utføre den uka av, og utføre oppgaven når det passer deg. Men jeg er litt bedre for det, å gjøre det da. Lytterne spør. Vi har også denne uken mottatt noen lyttespørsmål, Line, som er knyttet til dette med dugnad. Så da kan vi bare begynne med det første. Hva om man skader seg når man utfører oppgaver på dugnaden? Og det er jo veldig kjedelig. Og da snakker vi jo ikke om å få en flis i fingeren, men vi snakker om hvis du er oppe på en høy stige og ramler ned, for eksempel, altså litt større alvorlige skader. Og det er klart, det vil vi jo ikke ha noe av. Og det er jo sånn at styret da har jo på en måte, de har satt ut oppgaver her, det slags, man sammenligner det vel egentlig med frivillig arbeid da, som en arbeidsgiver kan ha, altså typisk hvis man jobber på en festival eller sånne ting, man sammenligner det med det. Så man skal da faktisk følge de reglene som gjelder i arbeidsmiljøloven. Du har en form for arbeidsgiveransvar for de som du setter til å gjøre oppgaver. Ja, det har uavhengig. Noen betydninger. Ja, ja, for det gjelder da uavhengig av arbeidsrettslig status. Ja. Ja. Vi kan jo si at dette også har et slags oppspark til en podcast vi planlegger å spille inn om ikke alt for lenge, så vi kan snakke litt mer inngående om dette temaet da. Men, ja, om HMS, ja. Mm. Om HMS. Men som du sier da, på forhånd gjør en risikovurdering av oppgavene. Og vi snakket jo litt om at dette var oppgaver, de oppgavene som hører til en dugnad, det er ofte litt alminnelig karakter som ikke krever de store forkunnskapene før man utfører de, eller skal prøve å utføre de. Mm. Men på HMS så er det vel ofte oppgaver med potensielt stort farepotensiale som vi bør være ekstra årvåkne omkring. Og det er jo sånne ting som å håndtere farlig avfall. Ikke sant? Hvis man vet at det er noe asbest, så skal ikke sette i gang og begynne å rive det. Litte skur eller hva det nå måtte være. Og heller ikke gå høyt opp på stige eller gjøre andre. Altså håndtere verktøy da, som er ikke for værmannsen å håndtere. Men hvis man er litt usikker, men man også har flinke folk, kan det være noen sånn forundersøkelse man kan gjøre i forkant, bare for å sjekke litt, for å egentlig vurdere litt, vurdere hvordan det stiller seg hvis det kanskje ikke går helt bra. Er det noen forsikringer eller andre ting? Ja, man bør jo ta en kikk på forsikringen. Normalt så vil forsikringen, eller mange forsikringer, vil dekke det, eventuelt at du kan få en tilleggsdekning som dekker det. Så vil jeg anbefale at styret tar en sjekk med forsikringsselskapet om hva som er omfattet av den forsikringen de har. Da er man jo sikret, altså vet man, hvis uhellet skulle være ute, så har man en dekning. Det er jo også sånn at det er viktig at styret gjør en god vurdering av de oppgavene som skal gjøres, da, sånn at man unngår skader, for å si det. Men hvis det skulle være uhellet skulle være ute, så er det veldig trygt og godt å vite at man har en forsikring. Ja, helt enig. Mm. Nå over til noe ganske annet. Vi har også fått et spørsmål om hageavfallet.
Altså den klassiske bråtebrenning. Det er en veldig effektiv måte å fjerne seg med å få fjernet hageavfall. Men før du tenner fyrstikken, hva bør man gjøre? Ja. Nå er det jo her i Oslo hvor vi bor da, eller jeg bor, så er det jo en ganske grei ordning for å levere hageavfall, og det er ikke så lett heller å drive med bråtebrenning kanskje sånn i veldig tettbygde strøk. Men jeg er jo vokst opp på landet, og der brant man jo alt mulig av søppel. Det er jo ikke bra, og heller ikke nødvendigvis lovlig. Og det er akkurat det samme med bråtebrenning. Altså, det kan jo skape en brann da, ikke sant, når du begynner å ta fyr i en liten skråning. Og det er jo tider på året hvor det er tørt og kan skape stor brannfare. Så her kan det være regler faktisk. Så da må du sjekke opp hvordan det er der hvor du bor, om det er lov eller ikke å drive med bråtebrenning. Så det kan vel egentlig være greit å unngå det, sånn som utgangspunkt. Det er også for folk som har astma- eller allergilidelser, så kan det være et problem med røyken som kommer fra bråtebrann, så det er ikke så hensiktsmessig det heller. Ja, jeg tror nok det er et greit utgangspunkt. Det er ikke helt i takt med tiden å fyre unødvendig, så ja, vi anbefaler derfor å unngå bråtebrenning. Mm. Jeg tror vi er ved vei sende i dag. Det er vi. Så da er det bare å gå ut og rydde bort sommerens etterlandskaper og satse på vintersesongen. Det kan jeg se nå, da. Ja. Ja, fint det. Takk for i dag. Takk for i dag.